Hei, hei. Mitt navn er Roger Iverdal. Jeg er kaptein og bor i Vinktor, Nordled. Vinktor er bygd i 2012. Norsk bygd, faktisk. Aluminiumsbygd av Gustav Oma, eller Oma båtbyggeri, nede på Lærvik Stord. 35 meter, katamaran. Har fire hovedmotorer. Fire vannjet. Vi har ca. Ja, rundt 5000 hestekrefter. Kan utføre ruta på tre hovedmotorer hvis vi må. Vi har et toppfart på 33 knop. Vi satt motorene ned selvfølgelig for å få lengre levetid mellom intervallene. Vi går en 12 000 timer. Bytter vi hovedmotorer. Vi har litt sånn sesongbasert rute. Vi har såkalt vinterrute. Da går vi, har vi fire båter, så utfører vi tre ruter. Kommer vi til sommeren, mai-sesongen, så har vi også i tillegg en ren turistrute. Der skal vi i dag, så da går vi i tillegg Bergen-Flom. Det er stort sett 95% utlendinger og turister. Så har vi det sånn at vi bytter litt på båtene. Båtene går da en veke på Flom og en veke på Nordfjord ettermiddag. Det gjør stort sett en Njord og Vinktor med 290 seter, som denne her er. Og da har du litt sånn allsidig, for da vi som er mannskap, vi gjør gjerne byttingen midt i ukene. Så har du en halv uke på turistsesong, en halv uke på Nordfjord ettermiddag, den vanlige rutesesongen som vi har hele året. Så her treffer vi masse nasjonaliteter. Lov til å lyge litt, skryte litt over Norge selvfølgelig, det gjør vi hele tiden. Sånn, Norge er jo best i alt, vi er jo både størst og best, så det gjør vi. Kjekt med østlendinger også når vi får deg på besøk, kan vi skryte litt over Vestlandet. Det gjør vi, det gjorde vi forrige uke, da har vi masse pensjonister. Nå nærmer vi oss snart Mongstad, sant? Det er jo der inntekten er til å betale all pensjonen i Østlandet. Sånn, vi kommer til Skjærhjem, sånn, der har vi jo Olavstatuen, den ville ikke Oslo ha for eksempel. Sånne ting kan vi skryte litt med, sånn, til Vestlandet. Vi er jo stolt av fylket vårt.